Du må stå på, som alle andre sier, men du må også være på den ja-siden da. Ikke nødvendigvis kun gjøre det som lønner seg her og nå, men tenke langsiktig. Og ganske undervurdert, tror jeg, det er et godt arbeidsmiljø. Der er jeg veldig heldig med mitt kontor. Kroksven generelt er veldig bra. Vi møtes på kick-off og sånn, og føles ut som at vi nettopp har vært sammen, og jeg var på fornavn og sånne ting. Men spesielt innen det kontoret man er på hver dag, så er det veldig viktig, tror jeg, å være sånn som vårt kontor da. Vi bruker å fare på den lokale puben og synge karaoke av og til. Vi hjelper hverandre, prøver å finne kjøpere til hverandre sine oppdrag og sånne ting, som gjør at man aldri gruer seg til jobb da. Denne podcasten er sponset av Firi. Kjøp krypto, trygt og enkel, bruk koden IMPRESSIONS og få opp til 265 kroner i belønning. Da vi tilbake med en ny episode av IMPRESSIONS Pod, og i dag har vi med oss en eiendomsmegler fullmektig fra Bergen. Simon Tamir Brandlistuen, 22 år fra Fosnavåg. Yes. Det er korrekt. Og nå eiendomsmegler fullmektig i Kroksveen Fyllingsdalen. Velkommen til oss. Tusen takk. Fyllingsdalen, det er jo et sted i Bergen, korrekt? Ja, ja. Så du, har jo, du er jo box fresh, som de kaller det, og rett ut av skolen og inn som megler. Du har vært, litt sånn, hva skal du kalle det? Hva er det du kaller det? Du har vært trainee. Ja, ja. Og litt sånn. Men du har, hvor lenge har du jobbet på det kontoret i Fyllingsdalen nå? Jeg tror jeg har bikket 1,5 år nå. Ja. Nei, to år blir det vel. Ja. Cirka. Snart. Ja. Så hvorfor ønsker du å bli eiendomsmegler? Kort fortalt så startet det når jeg bodde noen år i Spania. At jeg syntes det var kult med forskjellen på arkitektur og sånn. Så jeg syntes på en måte bolig var kult. Og så kom jeg i kontakt med Chris, som har vært her før, Mjøs. Jeg synes han så kul ut og kom med Porsche og sånn, og leverte døtrene sine på skolen min. Og så snakket vi litt og sånne ting, og da var jeg sånn, wow, det her er det jeg vil bli på en måte. Ja. Og så tok jeg det valget da, og here I am. Ja. Så du går på skole, i Norge så er det 3 år, 2 år? 3 år, ja. 3 år? Full sånn bachelor på BI jeg tok da. Ja, i Bergen. Gikk første år i Oslo, og så flyttet jeg over. Ja. Tenkte jeg skulle prøve noe nytt, og så ble jeg boende der. Ja, Bergen. Det er stedet, vet du. Når du er trainee, hva betyr det? Går du ut av skolen da etter 2 år, eller hvordan funker det der? Når du er trainee, så får du være med meglerne og bistå med å være med på visning. Av og til heller man privatvis noe sånn alene. Og fellesvisning for så vidt. Er med på å innhente offentlige opplysninger, kommunale opplysninger og sånn. Skrive salgsoppgave. Og får liksom en slags innblikk i hvordan det er å være megler da. Ja. Og så kombinerer man da det med skolen. På BEI var vi heldige at vi hadde sånn at vi, for du har lov til å være trainee i 6 måneder totalt i livet ditt uten at du har bestått en eksamen da. Ja, okay. Og det er en sånn uavhengig eksamen du kan ta, så dere kan ta den hvis dere vil. Men i BI så er den innbakt i en av JUS-eksamenene der. Så ja, okay. Da kan man bli det med en gang man startet. Så i teorien kan man bli det første skoledag på en måte da. Ja, du kan bli trainee med en gang. For det, trainee, det er du samtidig som du studerer. Ja. Så det er dobbelt opp liksom. Ja, og det varierer veldig fra foretak til foretak og fra kontor til kontor. Jeg jobber kun en dag i uka som fast, og så vil jeg liksom vise at jeg var på sånn, så jeg spurte gjerne om å jobbe litt oftere og sånne ting. Ja. Men det var på en måte fast en dag i uka da. Ja. Og så, ja, lærte jeg litt små ting, hvordan det var å være megler og sånn. Ja, var det på det kontoret i Fyllingsdalen? Hvordan får du fatt i de liksom? Har de noe samarbeid med BI eller sånn? Eller bare ringer du ut og bare? Av og til bruker det å være sånn bransjekveld og sånn, hvor diverse foretak har enten alene eller gå sammen og stå på stand og sånn, og så etterpå snakke litt om hvorfor vi er bra og hvorfor vi vil ha deg og sånne ting. Og så går man igjen ut og fester etterpå, fordi de tenker at når man har fått alkohol så tør ja, beskjedende studenter åpner seg litt da. Ja. Men det som skjedde i min case, det var at når jeg flyttet fra Oslo til Bergen, så kom jeg i en sånn faddergruppe på nytt på en måte.
Og da var det en kompis jeg ble kjent med som gikk samme veien, men fra Kristiansand. Og vi ble liksom studiekompiser. Faren hans jobbet her i Drammen på, i Krogsveien. Så han hadde også vært heldig å få jobb der i Fyllingsdalen. Ja. Og han tipset meg sommeren jeg var i Spania, og så han bare, bro, du må søke, vi tenker, eller sjefen tenker å få flere traineer da. Så jeg søkte liksom før det jeg eventuelt tenkte å la ut annons og sånne ting. Ja, ok. Og da, ja, vouchet han for meg, og ja, og så hadde jeg god referanse. Ja, men det er bra med noen gode referanser. Så jeg var veldig heldig at jeg ble på en måte dratt inn på den måten da. Ja. Men det er jo veldig bra nå. Men det er jo også dette her før de legger ut annonser at du er på. Det viser jo at du er på. Det trenger du sikkert å være som megler. Ja. Og en kollega min sa at hun gikk inn døra liksom, jeg skal jobbe her, jeg går ikke ut før jeg får et intervju og sånne ting. Så, og hun fikk jobben. Ja, det er megler, megler vibes. Ja. Nå er du jo eiendomsmegler fullmektig. Kan du kjapt fortelle hva som er forskjellen på det å være eiendomsmegler og eiendomsmegler fullmektig? Altså, egentlig så er det på en måte ingen forskjeller basert på hva arbeidsdagen din ser ut og sånne ting. Mm. Eneste forskjellen er at jeg som er fullmektig må ha en ansvarlig megler som dobbeltsjekker alt det jeg gjør. Mm. Så når man for eksempel velger en eiendomsmegler fullmektig til å selge boligen sin, så har man i teorien to meglere. Ja. Så det er en trygghet. Jeg er veldig glad for at loven er sånn, for det er jo en trygghet til forbrukeren at man, ja ok, du bruker kanskje en ferskere megler, men alt han eller hun gjør blir dobbeltsjekket av en mer erfaren megler da. Alt dette pris, når vi setter e-takster og sånne ting, så må de godkjenne at det er i orden da. Så jeg merker at meglerloven er veldig opptatt av at det skal være trygt og godt å kjøpe og selge bolig i Norge da. Ja. For det er jo en type sikkerhet da, men da er det, og lenge er du eiendomsmegler fullmektig før du blir eiendomsmegler? For det er beskyttet titel. Ja, det er i teorien 2 år, men du kan være fullmektig lenger hvis du har lyst til å fortsette å ha mindre ansvar. Ja. For du må på en måte ta en sånn oppgjørs, ikke eksamen, men et kurs på en måte, slik at alt er på plass, og da kan du søke. Så det er ikke sånn at når du har bikket 2 år, så må du bli søk om å bli megler. Du kan være det flere år. Ja. Men de fleste synes det er litt slitsomt, fordi du må vente på svar fra ansvarlig megler på alt du gjør på en måte da. Ja, du kan ikke bare kjøre ting gjennom selv. Nei. Nei, jeg ser den. Så da er du blitt eiendomsmegler fullmektig på dette her kontoret hos Krogsveen i Fyllingsdalen. Og så er det, og lenge har du vært det? Og lenge er det igjen til du er megler? Jeg startet i november. Jeg skulle egentlig ha blitt ferdig i sommer, men det var en eksamen jeg måtte ta. Ja. Så tok jeg, ble jeg ferdig i november. Så da blir det vel sikkert til kanskje januar 2026. Kanskje jeg kan bli megler da, tror jeg. Ja, stemmer, stemmer. Boligprisene i Bergen, de, så langt jeg klarte å finne tall, så var stadig jo, det er jo nye tall hele tiden, og nye måter å regne på, så det er litt vanskelig å komme helt til bunns i dette. Men Bergen steg 1,5 i april, prosent, og gått ca. 8,8% i år. Det var de tallene jeg fant i alle fall, det er jo veldig sterkt. Hva tenker du om Bergen og boligprisene i Bergen videre? Jeg ser for meg at det kommer til å være litt på det nivået som det er nå. For ja, renta er fortsatt relativt høy og sånn, men den er ganske stabil. Så ja, bankene vet litt mer hva som skjer på en måte, og det er ikke så skummelt kanskje som det var før. Nei. For et halvt til et år siden. Og gi finansiering. Og vanlige folk i gata også merker det at nå er det litt stabilt, så nå vil vi gjerne flytte på oss likevel. Ja. Og så er jo det disse solfyllte månedene som regel er beste markedet, tider på året det markedet er da. Ja. Så fremover tror jeg det vil holde seg sånn. Og så kanskje det går opp, kanskje det går ned. Eksperter sier alt og får rett og får feil. Og ja, ja, hvem vet hvor hard hopper. Ja. Men det er solfyllte måneder i Bergen også som er de beste å selge på. Det er jo ikke så mye sol i Bergen. Ja, det er som regel januar. Ja. Det er ikke så solfylt, men januar, april, mai,
og mars, altså mars, april, mai, ja. Og august, som folk bruker å si er de beste salgsmånedene da. Ja, stemmer. Så, ja. Bergen, det er en liten, liten egen unit der henne. Ja. Hva er, når folk kommer til deg og skal selge bolig, og de spør liksom, hva er det, hva bør jeg gjøre med boligen, eller hva er viktig å tenke på når man skal selge? Hva sier du da? Jeg liker alltid å anbefale å starte tidlig. Mm. For la oss si, i januar så signerte jeg inn et oppdrag hvor jeg hadde tenkt å selge i januar i 2025. Mm. Og en oppdragsavtale varer jo, har ikke lov å vare mer enn et halvt år. Men da bare sender man e-post, vi vil fortsette avtalen. Mm. Så har man plutselig et år. Og de ville starte tidlig slik at de kunne innhente tilstandsrapport, for den var i ett år. Mm. Og kunne ta bilder når det er sol og fint, mm. for det gir et helt annet inntrykk. Jeg tror at folk kjøper ofte det de føler liksom jeg vil ha, ikke nødvendigvis det trenger jeg. Så ser det litt mer pent ut og sommerlig, så tenker man sånn, wow, her var det fint. Mm. Kontra hvis det er sånn tynne stilker og pinner og ja. Sånt i bakgrunnen. Ja. Så startet tidlig, innhente tilstandsrapport, fordi vi hadde en case nå for en måned siden, tror jeg, hvor selger fikk, han hadde, eller hun hadde 18% TG2, som mm. vi liksom, det bør gjøres noe med, men det må ikke gjøres noe med. Mm. Og så fikk hun det ned til 5% før visning, og før vi publiserte den da. Ja, ok. Og det er jo ganske bra, for folk ser gjerne kun på disse fargene, og liksom, oi, det var en del TG2. Ja. Selv om det er fin leilighet, men shit, her må vi kanskje gjøre en del ting. Ja. Så vil jeg gjerne enten ikke komme, eller gi lavere bud på en måte da. Ja. Og da kan vi gå gjennom sammen med selger på en måte det som koster minst, men likevel kan gjøre at du kan få mindre TG2 da. Ja. Og med vår samarbeidspartner så sender man bare inn et bilde av det som er blitt utbedret og fikset, og så slipper man liksom hente inn en ny og styre på da. Ja. Så starte tidlig, det er mitt beste tips. Selv om det er litt sånn mainstream, alle sier egentlig det, men det er faktisk verdi i det. Ja, jeg ser den. Og så dette her, det er jo mange som sier maling og styling og alt dette her. Jeg hørte noen, den forrige leiligheten vi solgte, den var jo litt sånn liten. Og da var det en jeg pratet med, han var ikke megler eller noe sånt, men han sa det, du må kjøpe inn masse små møbler, fordi da ser leiligheten så mye, mye større ut, så sier jeg, skal kjøpe en masse små møbler. Han ba, ja, sofaen du har, den er alt for svær og sånn, du må kjøpe en bitteliten sofa, sånn at det liksom virker spacious og sånn. Men hva, har det mye å si, liksom, tror du? Egentlig, det er jo også, det glemte jeg å si nå når jeg snakket om hvorfor man burde starte til og sånn, men dette med å innhente stylist som kan gi råd til, for eksempel, fjern den store sofaen, eller ja. Sånne ting. For man trenger ikke nødvendigvis alltid å bruke styling. Jeg anbefaler det da, fordi de vet hva de holder på med, hva som ser best ut til at man føler at wow, her kan jeg skape et drømme hjemme. Mm. Men i det minste å i hvert fall ha rådgivningstips fra en stylist da. Ja. Slik at, som du sier, gjerne kanskje litt møbler og snu på det sånn og sånn, slik at det ser mindre, større ut og sånne ting. Ja. Det ser man veldig stor verdi på da. Mm. Og stylisterne har egne statistikker på eventuelt hvor masse mer man får solgt for når man bruker styling, for det ser mer presentabelt ut og sånne ting. Ja. Så vi synes det er viktig at, å få fram det til kunder da, at dere bestemmer jo dere sin bolig, mm. men for å optimalisere, gjerne hvis de har lyst på en god pris, så må man gjøre alt man kan. Mm. Og da er styling et godt alternativ da. Stemmer. Nei, det er jo litt interessant det der, altså, for det, en annen ting han sa, det var at jeg hadde alt for stor TV, så du, den, så, og så sier jeg, det er ikke TV-en som er for stor, det er leiligheten som er for liten, så han, ja, men den måtte jeg i alle fall ut da, for den så alt, for den tok alt for mye rommet da, og sånn, men det er jo en del som nærmer seg selv og mye på følelser. De fleste som kjøper er jo ikke profesjonelle folk. De er jo familier eller, som skal bo der da. Mm. Og da er det jo mye følelser at de skal liksom oppleve dette her som, det er ganske fascinerende at det er liksom, du kan kjøpe, jeg tror snittprisen på en bolig i Norge er sånn 4,5 mil, tror jeg snittprisen er, hvis ikke jeg husker helt feil. Ja, jeg tror jeg så på listen. Og det er mye penger altså. Og du skal på en visning som varer
kanskje 30 minutter, 20 minutter, så skal du liksom bestemme deg. Altså, du har tilstandsrapport og sånn, men du skal liksom på relativt kort tid bestemme om du skal legge 4,5 mil på bordet for dette stedet her. Så det er jo sånn der veldig følelsesbasert bransje egentlig. Mm. Og så gjerne står den megleren med sleik og dress og skal liksom alle meglere, de er så pene i tillegg, vet du, om det er kvinner eller menn eller hva det er. Men de er jo alltid så der, ja. Meglere ser alltid flott ut, det må jeg si. Jo, men jeg har ikke noe budsjett for å kjøpe, for du er jo pent kledd og sånn. Det er ikke noe in-house budsjett på dette her. Nei, men jeg fikk en idé nå når du spurte om å spørre sjefen om vi kan få et lite. Ja, for du må jo være pent kledd. Du kan ikke komme i hettingen så liksom. Nei, så gjerne hvis jeg skal på fest eller være med kompiser og sånn, så går jeg gjerne med hettingenser og oversized bukser, fordi dette har blitt litt slags uniform da. Ja. Så vil jeg gjerne koble litt av og Jeg ser den. Hva tror du er viktig for å gjøre det godt som megler? Jeg tror du må stå på, som alle andre sier. Men du må også være på den ja-siden da. Ikke nødvendigvis kun gjøre det som lønner seg her og nå, men tenke langsiktig. Ganske undervurdert, tror jeg, det er et godt arbeidsmiljø. Der er jeg veldig heldig med mitt kontor. Kroksven generelt er veldig bra. Vi møtes på kickoff og sånn, og føles ut som at vi nettopp har vært sammen og kjenner Eva på fornavn og sånne ting. Men spesielt innen det kontoret man er på hver dag, så er det veldig viktig, tror jeg, å være sånn som vårt kontor da. Vi bruker å fare på den lokale puben og synge karaoke av og til. Vi hjelper hverandre, prøver å finne kjøpere til hverandre sine oppdrag og sånne ting, som gjør at man aldri gruer seg til jobb da. Nei. Det tror jeg er ganske undervurdert, men ganske viktig. Ja. Vi får ofte høre fra andre kontorer liksom, wow, dere har veldig bra arbeidsmiljø, vi er litt misunnelige på dere, eller eventuelt sånne ting da. Ja. Så. Men for det er jo et sånn her konkurranseyrke. Så det er jo det, hvordan lager man et godt arbeidsmiljø med masse konkurransemennesker? Jeg tror for det første så må alle delta. Og så tenker jeg at om at du gjør noe bra, om du blir suksessfull, så går ikke det utover meg på en måte. Nei. Hvis jeg blir glad for dine suksesser, så gjerne kanskje du blir glad for mine, og så spiller vi hverandre gode. Selv om vi for så vidt kanskje er konkurrenter egentlig, selv om vi jobber i samme firma, fordi han kunne heller ha solgt med meg i stedet for deg på en måte. Men gjør du det bra, så vil jo kontoret gjøre det bra. Og da gjerne gjør jeg det også bedre, for vi spiller hverandre god, får tips fra hverandre. Jeg har hørt at i enkelte foretak og kontor og sånn, så sitter man liksom på hver sin pult, og så gjør man sine ting. Ja. Her sitter vi i et åpent landskap og skyter ut spørsmål og svar til hverandre da. Og når vi skal gjerne ha ringe økte og sånne ting, så får man litt inspirasjon fra de som gjerne gjør det bra, lettere enn andre får inn kundemøte og boligsøkere som vi har da, og sånne ting liksom. Han gjør det på den måten, eller hun gjør det på den måten. Så hva er en ringeøkt? På vårt kontor bruker vi å ha en gang i uka, vi setter av 1 til 2 timer som regel på en torsdag og sånn, og så sitter alle og ringer da, på de som har vært på visning og sånne ting, følger opp, hører om de fortsatt er på boligjakt, eller om de fortsatt har tenkt, eller om de har tenkt å selge, hvis de gjerne har fått en verdivurdering fra oss før. Og så er det litt enklere å få et lite sånn spark i ræva når alle sitter og ringer samtidig da. Er det tidlig på morgenen og alle sitter og skriver salgsoppgaver, og så sitter du alene og ringer, så høres det, føler man kanskje at oi, alle sitter og hører ordrett på det jeg driver og sier da. Ja. Men når vi arrangerer sånn ringerunde, så gjerne med en konkurranse til den som får mest kundemøte eller boligsøkere og sånne ting. Og så får man litt sånn aktivitet av det da. Ja. Og det er jo, vi har jo fått nok et momentum nå også i Krogsven da. Det gjelder landsbasert, og da får man poeng for diverse ting. Får man et salg, får man så mange poeng, får man et kundemøte, sånn og sånn. Og det skaper litt sånn
For meglere er jo konkurransepreget av folk. Alle har jo konkurranseinstinkt, hvis det ikke burde ikke være mer megler. Nei. Og det å kunne se ansiktet sitt på førsteplass på kontoret hver dag, for eksempel, det er jo mange som har lyst til. Mm. Da gjerne sitter man litt ekstra og ringer litt ekstra og sånn da. Ja. Jeg har sendt noen e-poster på vei på flyet for å få et par boligsøkere, sånn at jeg kunne være på pallen til jeg tok helg. Det er jo kult at de lager sånne motiverende konkurranser og sånn. Det husker jeg vi hadde i Aftenbladet Skipsted også. Da hadde vi sånne månedsceller internt på huset. Og det var det bildet på veggen, altså. Sånne ordentlig utprintet bilder. Det ble det en gang, og da beholdt du den titlen et år. Og så gikk det på en måte rundt da. Så det var fiffig, og så hadde de, det var bare digitalt da. Men de hadde for alle cellerne i Skipsted. Det var 800 celler eller noe sånt her. Det er jo masse i Frankrike og rundt forbi. Det er, så jeg klarte andre plass der en gang. Det var jeg sinnssykt stolt over. Så det tok jeg screenshot av og la ut på Instagram og bare, da er nummer to. Men det var litt kult å være på veggen, altså. Jeg synes det var motiverende, og så ble det sånn der, ja, shit. Men det var en som var så sinnssykt flink, så han hadde masse bilder av seg selv da. Så de måtte printe ut masse bilder av han, for han hadde masse måneder han forsvarte hele tiden. Ja. Men tidligere her så hadde jeg jo Meyer i Privatmegleren, og vi pratet jo kjapt om hjem.no, som nå er lansert, og dere er jo også med på hjem.no. Hva tenker du om hjem.no? Jeg synes det er ganske spennende og gøy. Litt stolt over at mitt foretak, eller hva jeg skal si, er med på liksom få det her i gang. Ja. For som de sa til oss da, når de introduserte hjem.no og sånn, så er det litt rart å kunne kjøpe en brukt sykkel samme plass som du kjøper en bolig. Mm. Det høres kanskje litt sånn, ikke ut som det er samme plass man nødvendigvis burde leite da. Mm. Så det er ganske kult å ha en egen plattform for kun bolig. Mm. Kjøp og salg og leie og alt det der. Mm. Og så er det veldig spennende å se dette med, den bruker jo masse sånn kunstig intelligens. AI er veldig stor del av kjernen på hjem.no. Mm. Så de er opptatt av at man skal få tipsa om relevante boliger, selv om man nødvendigvis ikke har laget et søk på akkurat det. Mm. Men den bruker jo cookies og alt det der til å finne ut at Stian har lyst til å bo i det området og cirka den prisklassen, og da får man det opp øverst. Mm. Så jeg har forstått det sånn at det ikke er liksom ukens bolig, sånn som på Finn, du gjerne må betale ekstra for. Mm. For der er det nyeste boligen er øverst, så legger en ny ut, så kommer det bare lenger og lenger ned. Mm. Så på hjem så vil den som er øverst være den som er mest relevant for deg da, mm, uavhengig av når den ble publisert. Så det er ganske spennende da. Ja, mm, stemmer. Så dere kommer til å bruke det, benytte det hjemme også? Ja. Ja. Per nå så er vi liksom på begge to, men langsiktig, hvis hjem.no går bra, så kan det være at de fleste foretak eller meglere i bransjen da går over til kun hjem.no. Ja. Men det er litt tidlig å si hvor godt det kommer til å bli da. Ja. Når du prater med boligselgere om dette, hva sier de? Er de positive? Ja, de fleste er litt positive. Eneste som er negativt er at de må betale litt mer for markedsføring, for nå betaler vi til både Finn og hjem. Ja. Men det er jo det som er grunnen at langsiktig så skal det bli billigere da. Ja. Men nå er man i en fase hvor man får dobbelt eksponering, ja, og gjerne må betale kanskje litt ekstra da. Ja. Men vi prøver å fortelle hva som er grunnen for det, og effekten man kanskje kan få da. Jeg så at nylig nå, så denne uka her tror jeg, så passerte vi 1 million visninger, eller hva det nå var, på hjem.no da. Ja. Så det har gått bra, virket det som hittil. Ja. Og mange er enige når jeg forklarer det, gjerne at du kjøper sykkel og hus på samme plass, kan være litt rart å si, ja, det høres jo egentlig logisk ut. Ja, nei, det blir veldig spennende å se, altså. Det er jo, Finn er jo sånn her dypt inngravert i det norske folk, altså. Så du skal jo endre, på en måte handlingsmønstret ganske kraftig. Så det er kult å se om de klarer å få det til, altså. Men jeg tror jo at konkurranse er jo uansett bra for oss sluttbrukere, så er det alltid bra med konkurranse, om det ja, går den ene eller den andre veien. For det, nå er det jo liksom bare Finn står helt alene og holder på med sin greie. Men jeg får i hvert fall sykt mye annonser for hjem.no. De druser på, de er proffe, de som holder på med annonsene der. Nei, ja, jeg går rundt på både senteret der jeg jobber i nærheten, ser jeg reklame, og
på Gardermoen så er reklame, og på Nationaltheatret så er reklame. Det var ganske kult da. Ja, nei, de gønner på. Vi får satse på at det får fotfeste og klarer å ta litt av, altså. For det hadde vært positivt for megleren. Nå er du jo i Oslo en tur, og dere har jo kontor og sånn her også. Kan du, hvor mye av jobben din kan du på en måte gjøre digitalt eller hvor som helst fra? Store deler egentlig. Det eneste jeg ikke kan gjøre, det er jo selvfølgelig besøke kundene og visning og privatvisning liksom. Ja. Men jeg gjorde tidligere, så var jeg her, var på sånn nyansatt kurs. Det var på en torsdag, og jeg har jo familie og venner her i Oslo. Så tenkte jeg at når jeg er her på en torsdag, kan jeg like gjerne være her på fredag også, og lørdag og søndag. Så da sendte jeg bare mail til nærmeste kontoret der, rundt der tanten min bor da, som jeg bruker å være når jeg er her. Kan jeg jobbe hos dere, slipper jeg å ta fri. For jeg har ikke lyst til å være han som tar masse fri på en måte når jeg er fullmektig. Nei. Så fikk jeg svaret ganske kjapt, ja, du er velkommen. Spurte først dagliglederen min da, og hun også var sånn, ja. Det, så satt jeg der og ringte en del, skrev litt på salgsoppgave og sånne ting. Ja. Så den digitale kontordelen kan jeg gjøre hvor som helst. Ja. Jeg kan fare på Geilo og sitte på en hytte der og skrive og ringe. Så jeg er veldig heldig at jeg jobber i et foretak som er over store deler av landet da. Så slik at hvis jeg skulle måtte finne meg i Trondheim eller sånn, så kan jeg søke eller sende mail om å bare, kan jeg sitte her en dag? Ja. Selvfølgelig. Ja, det er litt fordeler med å være det der, liksom landstekkende. Ja, det er kult. Og mange er det som jobber i Kroksveien? Jeg tror vi er sånn 300-400 kanskje. Ja. Sist jeg sjekket, tror jeg, sånn rundt nyttår, så tror jeg det var det tallet jeg så. Ja, det er en god gjeng da. En god gjeng. Nei, Simon, alltid trivelig å prate med deg. Interessant å på en måte se denne reisen også, fra på en måte studien til å bli fullmektig, og så videre til megler da. Det er jo en interessant reise. Jeg tror vi har jo dette her solgt.no, tror jeg, disse her, at du skal selge selv altså. Men jeg tror det er et godt stykke til før eiendomsmeglere blir erstattet. Jeg tror det er et yrke som kommer til å vare en god stund. Ja, det så tror jeg og håper jeg på. Ja, hvis ikke så du klarer å finne på noe annet, hvis ikke uansett. Men Simon, tusen takk for at du kom, tusen takk for at du delte, og så ønsker vi deg bare masse lykke til med karrieren videre. Tusen takk, det var hyggelig å være her.